Hei alle sammen! I denne videoen skal jeg snakke om forskjellen mellom og forskjell på. Mange av dere bruker forskjellig, men det blir litt feil. Vi skal ikke bruke forskjellig mellom, ok? Så vi må bruke enten forskjellen mellom eller forskjell på. Da skal jeg fortelle dere forskjellen mellom de to greiene der. Forskjellen mellom brukes ved bestemt form av substantiv, dere. Og ved mindre differanser, altså når noe ikke er så veldig forskjellig egentlig. Her et eksempel. Forskjellen mellom lånerenta og markedsrenta er 1%. Da snakker jeg om rente, det som vi betaler til banken når vi betaler lån. Og her er jo forskjellen bare 1%, så det er ikke så mye, og da bruker vi forskjellen mellom. Da er det mindre differanser. Ok? Flere eksempler, takk. Ok, det kommer her. Forskjellen mellom meg og deg er at jeg ikke er perfeksjonistisk. Hva betyr det? Det betyr at man må ha alt helt perfekt. Dette er bare et eksempel da. Men jeg er faktisk ikke perfeksjonistisk. Kanskje du er det. Her er det forskjellen mellom, fordi det er to personer, to venner for eksempel, som er ganske like egentlig. Og her er det jo ikke bestemt form substantiv, fordi vi har pronomen i stedet, meg og deg. Forskjellen mellom dialektene, ser du det, bestemt form? Forskjellen mellom dialektene i Norge merkes når man reiser. Så dialektene er jo ikke så veldig ulike, men det er likevel forskjeller, og da bruker vi mellom, fordi dialektene er ganske like. Kan jeg si som nordmann i alle fall da. Og så er det forskjell på. Det brukes ved ubestemt form og ved kontraster og motsetninger. Kontraster og motsetninger er noe som er helt forskjellig. For eksempel svart og hvit, dag og natt, ikke sant? Det er forskjell på dag og natt. Da ser du at jeg har ubestemt form av substantivet dag og natt. Og jeg skriver da forskjell på, fordi det er helt forskjellig. Dag og natt er ikke det samme, ikke sant? Det er forskjell på folk. Noen er rike, og andre er fattige. Da er folk i ubestemt form flertall. Og her er det jo også store kontraster, rik og fattig, ikke sant? Og da bruker jeg forskjell på. Så, mere. Vi merker stor forskjell på gutter og jenter i puberteten. Puberteten er den perioden da man går fra ungdom, eller fra barn til ungdom. Da skjer det mye med kroppen og med hjernen og med hjertet. Det er stor forskjell på gutter og jenter i den perioden. Og det er forskjell på menn og kvinner. Kvinner kommer fra Venus, og menn kommer fra Mars. To forskjellige planeter. Da bruker vi ubestemt form, både her og her, det ser du, ikke sant? Fordi det er noe som er helt motsatt. Gutter og jenter er jo motsatt kjønn, ikke sant? Det samme som menn og kvinner. Vanlige feil. Hva er forskjellig mellom verb og substantiv? Det har jeg hørt mange ganger. Her bruker vi da, hva er forskjell på verb og substantiv? Fordi det er to forskjellige ordklasser. Hva er forskjellig med bestemt og ubestemt form, har jeg også hørt. Her er det da form vi snakker om, så det er ikke så stor ulikhet. Hva er forskjell på bestemt og ubestemt form? Ok? Så ikke bruk det der, hva er forskjellig mellom? Ok? Vær så snill. For da blir jeg helt allergisk. Takk for at du så på denne videoen, og lykke til med norsken.